Er du utenfor igjen? Er det deg? Det var mora mi. Og så huset jeg tida på skolehjemmet. Og så ville jeg. Det må være slutt mellom oss to, Tony. Fin kåpe du har, da. Ja, syns du? Kari! Alle sier at jeg må tenke på meg sjæl, ellers går det gærent. Du var med på all moroa. Og så nå. Sånne drittjente er du ikke. Jeg vil være som andre bra folk. Vær sinna.